Navnet mitt Rolf Østlyngen, og jeg bor på Kronstad i Alta. Og for mange år siden så måtte vi jo evakuere fra Alta, vi sammen med mange andre. Og vi havna til slutt i Verdal i Trøndelag. Og det viste seg at det var ikke bare vi som var der, men det var veldig mange andre altaværinger også som kom dit. Og der var vi jo den vinteren, og Verdal, det var jo en veldig rik bondebygd på den tida, og det det jo fremdeles i dag. Vi ble innlosjert på en av de store gårdene i Verdal, i den ene enden av en sånn vanlig lang bygning. Og der hadde vi det bra. Men så kom jo freden da i våren 1945. Ja. Og da fikk alle de som var evakuert, de fikk det veldig travelt, for de skulle hjem. Vi måtte hjem for å se etter hvor mye som var brent. Vi visste jo at det var brent. Det hadde vi jo hørt. Men far min, han var en sånn som aldri slo seg helt til ro for at det var ordnet noe der. Og han snakket en hel del med de andre evakuerte i Verdal. Og det var ikke bare i Verdal de var, men vi hadde en av de øyene innerst i Trondheimsfjorden som heter Inderøya. Og på Inderøya der var det forbindelser fra Levanger til Inderøya. Og det var en hel del evakuerte fra Alta som også som også var evakuert på Inderøya. Og også på Ytterøya. Og på våren da så snakket faren min med en del av de andre, og de ble enige om at fatteren han skulle prøve å få tak i en båt sånn at vi kunne få mer med oss enn bare oss selv. For i Verdal, der hvor vi var evakuert, der var det et stort trelastbruk som heter Trones bruk. Og de hadde materialer i massevis. Og vi fant ut at vi kunne jo ta med oss en del materialer da, nordover. Men så var det jo det at det som man skulle ha, det måtte man jo kjøpe. Men der var jo vi heldige, fordi at fatteren han hadde jo drevet butikk veldig mange år før krigen, både før krigen og under krigen. Så han hadde veldig mange forbindelser, både i Trondheim og rundt omkring Trondheim. Blant annet alt som heter papp og isolasjonsmateriale, det var jo laget på de der fabrikkene i Trondheim som laget papp av alle sorter. Både takpapp og alt sånt der. Så vi kjøpte en del materiale der. Vi fikk faktisk kjøpt i Verdal, fikk vi kjøpt en del varer på Krita. Og de stolte på oss. Og så bar det utover Trondheimsfjorden. Men ferien var ikke over med det, fordi at på turen fra innerst i Trondheimsfjorden og så utover til kysten, ytterst i Trondheimsfjorden, der gikk de på gal side av en bøye, og så gikk de på grunn. De prøvde pumpene, men det kom ingen vann. Men vi måtte gjøre det sånn når vi var jo ca. 30 stykker ombord.
i båten da, så da måtte vi ta det rommet som egentlig skulle brukes til materialer og alt sånt der. Det måtte vi bruke, det hovedrommet, det måtte vi bruke som beboelsesrom nordover. Så vi brukte en hel del materialen som, det laget vi køyesenger i rommet, i flere høyder, sånn at man kunne bo der. Og det gikk fint, men som sagt, da vi var kommet litt lenger ut, så var det jo en av de evakuerte der som han feiret jo freden litt for mye, og så fikk han litt for mye innabords. Og han hadde ordnet seg med en stor sånn der sekk som han hadde, en veldig bred sekk. På den skulle han ligge om natta. Så gikk han ned, og så la han seg på den, og så sovnet han. Og plutselig om natta der, så snudde han seg på den der madrassen der, og så ramlet han ned på gulvet. Men ikke helt på gulvet, han ramlet ned i vann som som var cirka en halv meter over dørken i lasterommet. Og da ble det et forferdelig liv der ombord, fordi at de begynte å prate. Klærne fløt jo overalt i hele rommet, og det var jo både mannfolk og kvinnfolk ombord der, og det ble sørgelig. Men da båten eller de oppe i styrhuset fikk greie på at det var vann der nede, så prøvde de da med en gang også finne nærmeste havn. Og så, da var vi kommet så langt ut i Trondheimsfjorden at vi begynte å forlate Trondheimsfjorden. Men så var det en liten plass der ytterst i Trondheimsfjorden, hvor det var en liten kai. Og vi styrte rett inn på der, og vi kom inn til kaia. Og vi hadde ikke før kommet inn på kaia, der stod båten på botten. Da kom så mye vann inn. Men vi var kommet til et lite dunvær. Det vil si, de levde av det der edderduna som de hadde som kjæledyr da, rundt omkring der de bodde. Og var veldig flott edderdun. Og familien der de kom og hjalp oss, fordi at vi måtte ringe til rederiet i Trondheim for å få ny båt. Og det kom ny båt da, men vi måtte laste om selv. Og mens vi holdt på å laste om der, så kom det en sånn militær, en sånn torpedobåt inn til kaia, og det var med norsk. Det var med tysk mannskap, men med norsk sjef ombord. De skulle sprenge noen miner som var inn på land. Men da sa vi at det måtte de la være med mens vi holdt på å laste om, for nå hadde vi hatt krig nok. Og det godtok de, og de tyske som var med der da, de hadde det fint. De bada og slappet av, og vi jobbet og låsa om. Og så ble vi endelig ferdig med det der, og så dro vi nord. Men før vi reiste fra Kiran da, så fant vi ut. Vi var 3 stykker. Det var en som heter Kalle Wirkola fra Alta. En meget kjent mann. Han var til Bjørn Wirkola. Han var far til han Bjørn Wirkola. Han var med der. Og han Kalle, han skulle bade. Og min broder Roald og jeg, vi badet også med han Kalle. For det var så hele fjorden utover der til den andre siden der. Det var helt blankt, og man kunne se botten over hele, og det var veldig innbydende.
Ja da, vi hoppet ute der og tok en svømmetur, alle treene. Og så får vi ombord igjen. Og så startet turen nordover. Og da vi kom så langt nordover som, ja, men så laget de en skikkelig møllemiddag til hele gjengen da, for da hadde vi jo losset, da hadde vi jo lastet ombord både dag og natt. Og alle var trøtt. Så fikk de en møllemiddag, og så la de seg til å sove. Den som ikke sov, det var han som sitter her. Jeg skulle se hvordan det var ombord i båten, så jeg for og sprang frem og tilbake alle steder. Så fikk jeg se en sånn leider som hang ned fra det øverste dekket, hang nedover. Det jeg ikke visste, det at den leideren den hang dobbelt nedover, fordi at etter de hadde brukt den leideren, så tok de en på leideren, og så hev de en over rekka der på øverste dekk. Sånn at den delen som jeg så der, og jeg tok tak i, det var halvparten av leideren, men som hang dobbelt. Og jeg begynte å klatre på den der. Og jeg fikk akkurat tak i leideren på øverste dekk der. Jeg var nesten oppe. Der kjente jeg at det klappet under beina på meg. Og jeg ramlet i sjøen. Jeg visste det at det var en eneste som ikke sov der utenom mannskapet. Og det var en jevnaldrende med meg, en søskenbarn med meg fra oppe i Romsdal i Tverreldal. Han satt og leste i en bok helt nede på akterdekket. Han hørte ikke at jeg ramlet, men han hørte at jeg ropte. Og når han skulle se bakover i kjølvannet der, så ser han hodet mitt neder. Og da begynte han å springe opp til styrhuset for å varsle. Men mannen han var jo fra Tverreldalen, og han snakket tverreldaling. Og så når han kom opp der, så var de de forstod jo nesten ikke hva han sa. Han var jo andpust. Men når de til slutt forstod det, så slo de av motoren. Fordi at vi hadde så stor dekkslast ombord der på grunn av at vi brukte lasterommet som beboelsesrom til alle. Så vi måtte bare la båten seile litt grann for å få den til å stå stille. For vi kunne ikke snu fort på grunn av at den lasten vi hadde, og på toppen av lasten, der sto bilen til han som hadde drukket litt for mye om natta. Så den var veldig rank, den båten, men det var veldig fint vær, heldigvis. Ja, var det på Loppa det? Det var på, skal vi se, de kalte meg, det var på Folla. Å ja, Folla, akkurat. Ja. Et nokså tullet havstykke akkurat før man kommer inn til Bodø. Var Folla. Men de snudde og for tilbake da, og jeg snålet i sjøen da, men jeg hadde jo vanlige skisko på fotene. Det var ikke så mange sorter sko å bytte i 45. Og så hadde jeg nikkers på meg, og så hadde jeg genser og forskjellig sånn, ja. Og der lå jeg, og jeg prøvde med en gang når jeg kom i sjøen, så prøvde jeg å se ned utover, der var det bare horisonten. Og innover, der var det så langt til land at det var ikke noen vits å begynne å svømme. Så jeg holdt hodet over vannet. Og så regnet jeg med at det var det beste jeg kunne gjøre.
Men jeg så jo båten. Men du så når den snudde da? Jeg så når den snudde, og jeg bare lurte på men jeg synes det tok veldig lang tid før liksom den kom rundt og kom nedover i sakte fart. Men så kom de så nært da at de fikk se meg, og når jeg kom nærmere så løftet jeg under en armen og vinket. Og den som da, og så satte de ut en livbåt, og den som var med i livbåten da, nedover og hentet meg, det var den samme Kalle Wirkola. Han trekte meg opp av sjøen. Ja, det var en frisk, det var frisk. Ja. Bare Ole Wirkola og Kalle Wirkola. Ja. Men da hadde du vært lenge i sjøen. Hvor lenge var du i sjøen? Du, det må jeg si at det vet jeg ikke. Jeg var i hvert fall glad for å komme på land igjen. Men etterpå, i den tida så var det jo sånn at hvis unger gjorde noe som de ikke skulle gjøre, så skulle de ha juling. Ja. Og det fikk du. Og det var en del av det, særlig de damene der som var en del av dem, de var veldig ivrige med det der om at Juling skal du ha. Tur man får juling. Men da fikk de beskjed fra far min. Nei, sa han, jeg synes han har fått juling nok. Og for øvrig så ligger han og sover nå, for han sluknet med en gang han kom i land. Og det gjorde jeg også. Og da gikk ferden videre nordover? Og da gikk fergen videre nordover til Tromsø. Og der var neste stopp. Det var ikke lov å fære nordover fra Tromsø til noen av de plassene nordover, for det var så mye miner alle plasser. Og særlig i Alta var det helt håpløst, for der var det miner lagt overalt. Så vi fikk ikke lov å reise. Og så fikk far min tilfeldigvis vite det at fylkesmann Gabrielsens fra Finnmark, han bodde på Tromsø da. Ja, far min han gikk opp til fylkesmann Gabrielsen, og så sa han til at vi ligger her ved kaia med masse greier ombord som vi skal ha til Alta, og vi er vel en 20-30 stykker ombord. Og vi har ikke mer mat, vi kan ikke ligge her, for det har vi ikke hverken mat eller penger til. Og mannskapet skal ha lønn, og rederiet skal ha lønn per dag. Da sa han fylkesmann Gabrielsen, gå ned og si til mannskapet at de skal føre dere til Alta, og hvis noen spør, så sier de at de skal bare henvende seg til meg, fylkesmann Gabrielsen. God tur! Sånn kom vi til Alta. Var det kai her da? Hva? Var det kai? Det var, de hadde sagt at fatteren hadde snakket med en fra militæret her oppe, og han hadde sagt, bare kom, her er noen kaistolper, så vi får nok dere i land. Jo, det var noen kaistolper i sjøen, men det var det alt som var. Men vi greide faktisk også å få på land det her, for vi hadde en ku med oss, og hadde vi en stor kasse med hønsenetting rundt, og der hadde vi høns. Det hadde vi også med. Og vi hadde en liten kasse med en grisunge. Det hadde vi også med. Det hadde vi kjøpt i Verdal. Så skal du høre, før vi for fra Trondheim, vi var innom så vidt i Trondheim, fordi at han hadde mange forbindelser der med faren min. Og det han fikk med seg der, en av de veldig viktige tingene, det var en liten vedkomfyr. Og da vi kom til Alta, så kom vi opp til der hvor vi hadde butikken eller tomta der.
der fikk vi låne et militærtelt fra militæret. Det fikk veldig mange låne, sånne telt. Og utenfor teltet der satte vi opp den komfyren vi hadde. Og vi hadde ikke før gjort det der. Der begynte folk å komme de kom med en bøtte. Inni bøtta hadde de deigen som skulle steke brød. Og de hadde hørt at vi hadde med oss en komfyr. Og jeg vet ikke hvor mange brød den der komfyren stekte i løpet av de der første døgnene vi har i Alta. Ja, hvilken årstid og året var det der? Du, det her var omkring 1. august. Jaha. Ja. Vi nådde ikke før. Ja, men så hadde vi jo en vanskelighet her, fordi at brua var jo sprengt. Så det første jeg gjorde når jeg kom til brua der, det var å svømme over vel, og sammen med min broder. Vi svømte over elva. Og det gjorde vi mange ganger den høsten. Ja, dere var som fisken i vann. Jeg husker når de brukte å hoppe fra brua. Ja, hvor dere bygde da først? Vi hadde med oss fra Verdal, fra Trones bruk. Jeg hadde en onkel oppe i Tverreldalen som var ganske flink å tømre, og med sånn rundt med tømmer. Og vi kjøpte tretoms pløyd plank. Vi kjøpte på Trones bruk. I god tid før vi startet. Men med en gang freden kom, så kjøpte vi litt av der. Så bygde han et lite hus. Med et bitte lite rom og et litt større rom. Og det der sammenlagt, det hadde vi med nordover. Og når vi kom hit opp, så satte vi det opp her på Kronstad. Satte vi opp den stua. Det var jo lett, det var jo bare å stable den opp. Det var jo ferdige nobber og alt. Så det hadde vi å bo i da, i førstninga. Første vinteren. Husker vi borret etter vann og forskjellig sånn. Ja, var det mange andre som også bygde opp av rester og... Ja, det var ja, så akkurat da vi kom oppover, så var det mange som var i ferd med å rive opp, for flyplassen var bygd av tretomsplank i sånne store platter. Platta var cirka 1,50 meter cirka i kant. Og sånn var hele flyplassen bygd. Og alle de plankene der, de ble en hel del av de provisoriske byggene i Alta bygd av. Ikke bare her, men det var likedan i Lakselv. Der var det også sånn flyplass at hvis den ble bomba, så var det i løpet av kort tid så var det en stabel med nye platter som stod ferdig. Så det bare Jeg har jo en sånn å reparere. Den står bare 3 meter fra min garasje. Så sånn overlevde, men det var en kald vinter. Sneen kom tidlig, og jeg husker da den snørste sneen kom, så stod kua under et tre her på Kronstad. Og de samme hønsen der som vi hadde i en sånn kurv der nordover, de var oppe i samme tre. Så kom det jo nok så mye snø, og i løpet av den dagen så laget vi såpass skur at kua og hønsen kom innendørs. Men det var bare sånn i all nødvendighet at vi fikk det opp. Men så ble vi jo plaget veldig med mye etter hvert. For straks vi fikk opp
både det huset vi lygde, og like så spesielt det der hvor kua og hønsen skulle være. Så fikk vi noen andre innvånere som også ville ha hus. For tyskerne, de hadde store matvarelager på Arnes. Da de brente de matvarelagrene på Arnes, så ble musene som var med der, som var med nordover ifra, med de lastene der. De ble husløse. Og de kom over hit og... Ja, og rotter. Ja, rotter, det var rotter, ja, kjempestore rotter. Og dem var vi plaget med hele vinteren. Og etter den tid også, i flere år. Var det mye av dem? Hva? Var det mange rotter? Kolossalt. Jaha. Kolossalt. Og det er klart, de kom inn. De kom også inn. Men det var jo godt samhold. Alle var i samme båt. Vi hadde mistet alt vi hadde, og det... Og hvordan fikk dere tak i mat da? Du, i førstninga der så kom Frelsesarmeen hit til Alta. Og de gjorde et kjempearbeid. De laget et kjøkken hvor man fikk veldig billig mat og god mat. Og sånn hadde vi det hele høsten utover. Kunne vi gå dit og så få et måltid med middag for en billig penge. Veldig billig. Så det gikk fint. Men mer bygging ble det ikke for året etter, var det så? Nei, det ble ikke så mye mer. De prøvde jo selvfølgelig å lappe mest mulig sånn at for de kåkene de hadde laget, en hel del av dem, det ble jo litt uttett. Og det ble en veldig kald vinter. Så det første far min gjorde året etter, det var at han satte opp nytt sagbruk igjen. Akkurat. For han hadde jo sagbruk fra før, men det var jo brent ned. Men det som var jo idiotisk, det var jo at så laget de et gjenreisningskontor. Men de laget dem hverken i Tromsø eller i Alta, men de laget dem på, det var i Harstad. Og spør du meg, så vet jeg ikke hvorfor. Jaha. De hadde til og med den første skolen var i Harstad på den leien der. Første skolen som skulle være i Alta. Jeg vet du, når skolen ble bygd opp igjen i Asta, når de fikk skoletilbud igjen, gikk det mange år? Nei, det gikk ikke så mange år, fordi at året etter så ble det bygd flere brakker fra bukta og så hitover i Altagårdskogen. Og vi hadde en veldig ivrig dame som heter Bertha Arild. Hun hadde vært lærer der i mange år under krigen og før krigen også. Og hun begynte selv etter krigen og ordne med at det ble skole. Men det var mye sånn privat initiativ. Også blant en del sånne. Og det var flotte greier. De gikk ikke bare med nevene i lomma og ventet til at det skulle bli ferdig alt. Det var nok så mye i egen interesse. Og jeg husker det at jeg begynte også på den, jeg var jo ferdig med skolen. Men utover høsten da, til slutt, så gikk jeg litt på den skolen til hun, Bertha Arild. Og jeg fikk sånn spesialjobb fra hun. Fordi at hver morgen så måtte primusen starte. Jaha. Og det kunne ikke hun. Jaha. Men så spurte hun om det var noen som kunne. Ja, sa jeg kan det der. Jeg kan det der med rensenåler og alt det der andre. Så det der har jeg lært
allerede nu mens jeg har vært her. Så hver morgen fikk jeg beskjed om å så varme opp prisen med primus med sånn tørre, hva det heter sånn der? Tørrsprit. Tørrsprit, ja. Og så når den ble varm nok da, så var det om å gjøre å ikke pumpe før den var varm. Nei. Hvis man pumpa før den, så var det å begynne på nytt igjen.